Ja, da vi oppe I tårnet på Våttåberget på Ekne. Og her var det veldig fin utsikt, ja. Fyrbartangen, Ytre Håa, Hesteøya, Ytterøya, Sandsøren, Lykt. Og utover Trondheimsfjorden, videre mot Lekshammeren. Og det vattnene på veien mot Rongland, Nesvatn, eller hva det heter. Og så en aldri så liten utmaning, som svenskene sier da, opp her det her stigesystemet. Skjønner faktisk godt at de sier at du skal gå opp her på eget ansvar, ja.